I dag befinner jeg meg på Stora Le. Det er en innsjø som jeg overhodet ikke er kjent i. Planen i dag det er å fiske etter gjedde, prøve å finne den. Har en mistanke om at den står ganske djupt i dag. Så jeg skal prøve litt slow trolling med gummiagn som jeg skal prøve å få ned på mellom 5 og 10 meter, håper jeg. Får vi ikke noe treff på det, så skal vi prøve å spotte noen gjedder direkte på ekkoloddet. Da står de fort og trøkker helt ned på bånd, tror jeg, og så skal vi prøve å se om jeg kan lure de på med litt spinnfiske. Stengene satt. Vi ligger nå og dorger i ca. 1,6 knop. Vi bruker elmotoren som fremdriftsmiddel nå. Når det gjelder utstyr jeg bruker, så kjører jeg Saltist Interline-stenger. Dette er 20-30 punds utgave. Det er ikke de billigste trollingstengene du kan kjøpe. Jeg har også Aquadept-stengene hjemme. Jeg liker Interline-stengene fordi sena føres inni selve stangen fram til stangtuppen. De er greie. Jeg liker aksjonen på de. Og i det hele tatt solide, fine stenger. Snella. Jeg har her, det er en Aquadept 47 LCB. Også en snelle som jeg er veldig godt fornøyd med. Jeg har hatt de snelle her i over et år nå. Telleverk selvfølgelig, som er kjekt å ha når du skal dorge. God knar. Ja. Enkel og grei og solid snelle som jeg kan anbefale. Når det gjelder sene, så bruker jeg mono. Mange som har spurt meg hvorfor ikke bruke braid til trolling og dorging. Det kan være flere grunner til det. For min del så handler det om to ting. Det er pris. Mono er mye billigere enn braid, og når du skal fylle opp kanskje 6, 8, 10 sneller med sene foran en sesong, så kommer du ganske mye bedre ut ved å bruke mono. Men kanskje det viktigste det er at jeg fisker mye med down eller dyprigg og sideparabaner. Og da bruker jeg mye klyper som jeg fester på sena. Og sånn sett så er mono mye bedre enn braid, fordi de klypene sitter mye bedre på sena enn på en tynn, glatt braid-sene da. Så det jeg har på snella her nå, det er 040 Exler Mono. Rundt omkring 040 synes jeg du bør ha til både gjeddefiske og eventuelt hvis du skal prøve deg på laks eller storørret. Men mellom 035 og opp til 045 tror jeg etter min mening er godt innenfor å bruke på trollingsnellene. Og jeg har spolet på den her ca. 300 meter, og det holder i massevis. Så, da starter ventetiden. Da er det bare å sette seg og følge med på loddet og se etter byttefisk og se om vi kan spotte noen gjedder på bånd nå, så får vi se hvordan det her går.
Ja, da ble det endelig fisk i hoven. Jeg markerte meg noen steder på ekkoloddet under dorginga, hvor jeg så at her måtte det være gjedde som sto nær bånd. Så gikk jeg over til litt spinnfiske på de plassene, og til slutt da, så fikk jeg hogg på en duckfin tail. Ikke store gjedda, men veldig deilig å endelig ha fått kontakt med fisken. Sånn, der er den. Bare litt av snippe, men fisk er fisk. Nå skal vi raskt måle lengden på den her. Nå tar jeg opp telefonen og går inn i fishtanken. Tar et kjapt bilde rett ovenfra. Sånn. Nå har jeg lagt inn den fisken. Og nå skal vi forte oss og få den tilbake igjen i hoven før vi slipper den ut. Ja, fisken ligger litt i hoven. Nå skal vi ganske lov å gå. Da nærmer det seg lunsj, og det er på tide at jeg kommer meg tilbake igjen til campingvogna og familien. Det ble ikke noe mer fisk på det passet her, men jeg har i alle fall fått gjort meg litt mer kjent med noen av områdene i den norske delen av Storelle. Så vi ser om vi prøver oss ut igjen i kvellinga, når temperaturen kanskje har stiget enda litt til. Når det gjelder spinnfiske, det utstyr jeg har brukt i dag, det er en Prorex AGS 8-fots stang, 120 grams kastevekt. På den så har jeg en Daiwa Tatula 200 HL. Jeg foretrekker multiplikatorsneller når jeg skal kaste med tunge baits, og da gjerne gummi, sånn som her. Det er ganske enkelt fordi jeg synes multiplikatorsnellene passer bedre til det. Du har mer kontroll over kastene dine. Ta litt tid som nybegynner å bli vant til en multiplikatorsnelle, men når du har gjort det, så kan jeg garantere at du vil foretrekke å bruke det, særlig på tunge gjeddebaits, sånn som jeg har brukt i dag. Fisker jeg med lettere baits, mindre baits, så må jeg innrømme at da foretrekker jeg haspel, men for dette formålet, multiplikator. Og apropos tunge baits, den Prorex AGS-stangen her, den har en ganske stiv klinge, men likevel en forholdsvis følsom tupp. Den egner seg veldig godt til å kaste tunge baits, sånn som jeg har gjort i dag. Har ikke brukt så mye forskjellig i dag, jeg har holdt meg til den her. Det er en Prorex Duckfin Shad, som jeg har et forholdsvis tungt tue på. Dette er faktisk 25 gram, tror jeg. Det som er fint når du fisker med gummi, er jo at du kan tilpasse vekta på de. Du kan fiske de uten hue i det hele tatt, eller ulike vekter. Og i dag så var formålet mitt å fiske dypt, så jeg kjørte et ganske tungt hue og subba bånd stort sett når jeg fisket i dag. Så, det var det jeg hadde denne gangen. Håper du hadde nytte av denne lille filmen. Vi ses!